gjør nå. Jeg har egentlig lagt ligge til fredagen. Jeg har tenkt at vi skal konsentrere oss om selv nå. Gjøre en god kamp selv. Det ser vi at vi kan i perioder. Så får vi ta med litt info, men hovedvekt nå har fokus på selv, det vi kan gjøre selv og vårt eget spill. Håper det godt nok til at vi gjør en god kamp og tar Nybergsund her på lørdag. Hva frykter du mest med Nybergsund? Jeg frykter ingenting med Nybergsund. Jeg bare vet hvordan de spilte i helga og håper vi kan komme opp på vårt beste, og da tror jeg vi har god mulighet til å ta Nybergsund. Vi møter Nybergsund på lørdag, og da vil jeg se deg på tribunen.